og i dag ser jeg her med Emma Lo. I dag så skal vi filme en DIY igjen. Og vi skal nemlig lage DIY såpebobler. Og det er egentlig ganske enkelt i forhold til hva folk egentlig tror. Ja, men jeg tror ikke nok. Så jeg tror egentlig bare setter i gang. Det dere trenger, det er en bolle. Nå rører vi. En kopp, en gaffel. Litt amor. Sukker, salo og vann. Vi begynner med å ta en liter vann. En liter vann. Så da kan vi gå og gjøre det igjen nå. Da tar vi bare og bruker liter bolle. Og når vi har tatt en liter vann, så heller vi det bare opp i bollen vår. Se om det er bollen vår, men det er noe vi sitter i. Da må jeg få plass. Vannet skal jo koke. Ikke det. Det er rett og sukker også. Og når vi har gjort det, så skal vi ta opp i en halv desiliter såpe. Vi har da valgt å bruke Salo. Altså dere kan jo bruke hva slags såpe som helst. First price for seg selv, men vi bare tok det vi hadde i skapet. Vi bare, ja. Hey ho, hey ho. Med Salo in the mall, begge vi go. Sånn. Jeg tenker jeg tar litt til. Og da bare heller vi det oppi. Åh, det er så kult ut da. Ja. Ok, og det vi skal gjøre nå, det er at vi skal ta 3 spiseskjer sukker. Det var spiseskjer. Ja. Og så skal vi koke opp litt grann vann. Og så skal vi blande det sammen. Tar vi en vannkoker. Da har vi 3 spiseskjeer sukker oppi der. Og så driver vi vannet og koker seg opp. Og så kommer vi tilbake når det er ferdig. Og nå har vi fått det oppkokte vannet. Og da tar vi bare så vidt oppi litt grann med vann. Bare sånn at det blir liksom nok væske til å røre ut. Og så rører vi ut. Skal det bare være sånn? Oi. Ok, vi har sånne foreldre som sitter bak her som guider oss, fordi vi ikke kan det her selv. Så det vi gjør da, er at vi legger oppi det vannet med sukker i, oppi selve blandingen. Sånn, og så rører vi litt heller rundt. Og da skal det være mulig å få gigantiske såpebobler, som nå. Skal jeg og Manor ut? Først skal vi skifte, fordi når såpebobler sprekker så blir det veldig mye såpe overalt. Hei, hvem skal jeg til? Rydde. Nei. Så vi skal først opp og skifte, og så stikker vi ut og tøller ut rundt med såpebobler. Bli med igjen. Yeah! Så da snakkes vi i neste video som jeg lager. Ha det alle sammen. Ha det!